This is London. You will now hear a statement by the Prime Minister. I am speaking to you from the Cabinet Room at 10 Downing Street. This morning, the British ambassador in Berlin handed the German government a final note. I have to tell you now. This country is at war with Germany. My father asked me if I was truly ready to go to war. He told me that the good soldier kills without thinking of his enemy as a human being. In the moment he sees him as a fellow man, he's no longer a good soldier. Tell dig en hemmelighed. Jeg har altid syntes, at landet deres er vakkert og forstørrende. Da jeg kom ind som barn, fortalte de mig historier om skabninger og monster i skogen. Mine egne barn er fortsat i Tyskland. Jeg savner familien min så vældig. Så nu er jeg her igen. På jagt. Et af de monstre i skogen. For tre dage siden prøvede en liten britisk kommandotrop at udføre et raid ved hjælp af en tekniker her. Angrebet lyktes ikke. De blev dræbt og vi fanget. Dem. Vi ved at nogen er derude. Bare fortæl mig, hvem det er. Det findes utallige historier om skumle skapninger i de norske skoger, løjtnant. Men der du burde bekymre dig for, det findes ikke derude. Du har ikke været der så længe, har du? Ved du, hvad dit anlæg gør? Hvad det producerer? Jeg trænger ikke bry mig om slike detaljer. Jeg trænger at vide, om der er flere soldater derude. Altså, du ved ikke, eller du vil ikke vide. Jeg anbefaler dig at snakke med mig. Om ikke, bliver du sendt til Tyskland. Og der kan udspørgingen være mye mere ubehagelig. Vannet i dette anlegget er mye mer enn essensielt for krigsinnsatsen, løytnant. Folket ditt skaper et monster her i dine bygningen, fatter du?
fucking ass in. Alt for mange soldater. Thank you.
denne mauer, du idiot! Mit Wasser und Seife, Kamerad. Wenn du damit eine Ladehemmung kriegst, bläst dir das Ding den Kopf weg. Ja. Moment. Hast du das gehört? Ja. Dann mal los. Ja. Und? Was gefunden? Thank you.
må være her I nærheten. Gjør du her? Fulgt etter deg. Prøver å redde livet ditt. Ja, det finnes viktigere ting. Det synes ikke jeg. Bli med hjem. Solveig! Vi kan ikke dra hjem. Tyskerne bygger noe forferdelig. Vi må finne ut hva det Jeg og du med nødt og stoppe det. Hva har skjedd? Skadet I deg? Nei. Weber våger ikke. Jeg for verdifull for ham. Det kommer flere soldater. Vi må unngå dem. De burde bare dra. Hvor skal vi? Vi må finne noe viktig. Følg meg. Skynd deg! De her! Skynd deg! Vent! Jeg leter fortsatt! Vi må dra. Ikke ennå. Men finn ut hva som foregår. Hvorfor dette ikke vårt ansvar? Vi må komme oss ut! Du skjønner det fortsatt ikke. Vi må stoppe dem fra å produsere mer tungt vann. Jeg tar meg av kontrollene her. Du må gå ut og stoppe sentralen. Hva snakker du om? De store metallboksene utenfor. Ikke kast bort mer tid. Gå! Vi møtes på brua.
Det var sånn. Lastebilene. Nå med sjansen. Bort! Før de kan seg over bro. Vi følger etter dem. Dette vår vei ut. Jeg får ikke styr! Slutt! Genug! Es reicht!
Vær så snill! Senk våpnene! Og kommandoen! Og kommandoen! Følg deg! Ingen kommando. Det dotter mi. Meine Tochter! Lastebilerne. Ikke en dråpe. Forstår du? Thank you.
mamma. Jeg gjorde dette for deg. Jeg må dra. For din sikkerhet. Mamma, ikke gå. Følg snøvende. Du må røde vel den. Nei, mamma. La meg bli med. Du må fortsette fremme, Solveig. Som du kan se av de vedlagte dokumentene, er situasjonen enda verre enn vi trodde. Fabrikken produserer tungtvann, en nøkkelingrediens i en ny, forferdelig bombe som tyskerne utvikler. De transporterer det til Tyskland i morgen, og vi må stoppe dem. Når arbeidet deres er ferdig, vil de ha kraften til å viske ut hele byen. Men de kan ikke lykkes uten tungtvannet. Millioner av liv ligger nå i dine hender. Ta vare på dotteren min, Solveig. Hun er yngre enn hun tror hun er, og hun er bedre enn hun aner. Livet hennes og livet til alle våre barn er avhengig av at vattnet aldri når Tyskland. Ok, mamma. Du har lagt igjen instrukser, så jeg skal stoppe tyskerne fra å få tungtvannet. De henter tungtvannet fra lagret. Jeg må ødelegge alt som er der. Tyskerne har informasjon om motstandsbevegelsen på politistasjonen. Jeg må ødelegge det. Thank you.
Det här är det vi ska göra. Där är vannet. Den kommer jag att tränga. Finns på polisstation. Yeah.
dokumentene nevnte noe om under bakken. Det må være kaien som ble nevnt I planen. Thank you.
hem, verdammt! Sonst mal ein paar weite Buchschen. Alarm! Alle Patrouillen müssen das verbliebene schwere Wasser zum Bunker schaffen. Wir werden Wann ist kalt, Tüskel? Wir
Monsteret. Det er et våpen. Mamma. Ja, monsteret er et våpen. Men hva skjer hvis russerne lager det før oss? Eller britene? Det er en makt, vet du. Du kan ødelegge oss alle. Hallo? Verdammt! De er her! Halt! Kein Schritt weiter!